Du kan begynne med å si hei Sondre i kor, da. Skal vi det? Ikke begynne med sånn... Jeg tenkte litt sånn... Vent da, to sek, vi filmer klart. Jeg får ut noen tann her. Faen, jeg har jævlig gul tenn, ass. Ja, det er gul. Det er finnes nesten. Se på deg, Sondre. Var det fin? Gratulerer med dagen! Grattis! Hurra for deg som fyller mitt hår, ja, deg vil vi gratulere! Brøy! Oh! Sondre, som du sikkert vet, så er det ikke så veldig mange her oppe i Kanheim som liker deg spesielt godt. Men vi har likevel klart å finne et par som har vært villige til å si noen veldig få hyggelige ord, og noen som har vært villige til å si litt som ikke er så hyggelig. Hei, kjære Sondre. Gratulerer masse med dagen. Jeg skulle gjerne vært oppe i Trondheim med dere i dag og feiret deg, men det får jeg dessverre ikke til siden jeg her i London, så det blir med denne lille hilsen. Jeg vil bare si at jeg veldig glad i deg, Tommy. Grattis. Hei, Sondre. Gratulerer så utrolig mye med 21-årsdagen. Jeg skulle veldig gjerne hatt å feire deg. Du er den aller kuleste gutten jeg vet om, og jeg gleder meg veldig mye til å oppdra lille gutt sammen med deg for alltid. Ha en strålende dag. Sondre, gratulerer med dagen. Mr. Main, Mr. Pokemane, Mr. Bouse Gang over allting. Håper for en kong i dag. Hei Sondre, du er morsom og kul, og en smule frekk, og selvfølgelig litt rar. Gratulerer med dagen! What does the fox say? Det er Lisa! Nei, du skal ikke slippe unna så lett. Jeg må jo legge til et lite spice i denne filmen. Gratulerer med dagen, Sondre. Nå har du bare 4 bursdager igjen her oppe i Trondheim, og det er ganske deg. Jeg sier gratulerer med dagen, Sondre Vegheim. Måtte du kose deg masse. Så jeg skal legge til en film i denne filmen. Kjære Sondre, gratulerer masse med 21-årsdagen. Du har alltid vært en fantastisk person, og jeg har alltid syntes at du er den mest sexy, kule og morsomme gutten. Og jeg har alltid vært kjempeforelsket i deg. Gratulerer med dagen. Her kommer dumme, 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 dumme. Her kommer dumme, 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 dumme. Wow, wow, yeah, yeah. Slik går det frem i dag. Og det er et klipp. Inne på et hotellrom. Gratulerer med dagen, Snø. Halla, Sondre. Gratulerer med dagen. Gratulerer masse med dagen. Kos deg masse, og ha en fin dag. Ha en jævlig bra bursdag, Sondre. Heia! Hei, hei. Gratulerer med dagen, Sondre. Ha en fantastisk dag, Sondre. Jeg er veldig glad i deg. Du er faktisk min eldste venn. I love you. Kos deg masse. Hei Sondre, gratulerer masse med dagen. Jeg håper du koser deg masse. Jeg savner deg og gleder meg til å se deg og penisen din igjen. Her kommer tøffe, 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 tøff. Her kommer tøffe, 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 tøff. Wow, wow, yeah, yeah. Slik går det bringe her. God morgen, Sondre. Glückwunsch mit en geburtstag, Sondre. Ich hoffe, Sie haben einen guten Tag. Auf Wiedersehen! Hei, Sondre! Gratulerer masse med dagen! Gratulerer med dagen, Sondre! Håper du får en kjempefin dag, selv om ikke vi kan være på ferdagen. Jeg vil ønske deg gratulere med både klamydia og 21 år. Stor dag. God feiring og ikke gjør noe som jeg ville gjort. Kjære deg, Sondre. Jeg vil ønske deg gratulerer med dagen, og en heidundrende feiring. Gratulerer med dagen, Sondre. Håper du får en fin dag. Det synes jeg du fortjener. Jeg er hos meg en del for meg. Ja, men gratulerer med dagen. Happy birthday to you. You live in a zoo. You look like a monkey. And you smell like one, two. Oh. We'll be right back.
sånn er det. Hei Sondre, gratulerer med dagen. Jeg savner deg masse. Vi ses snart. Jeg vil bare legge til at ingen ble skadet under innspillingen av denne filmen. Og at ting er ikke alltid slik som de ser ut som.